Ja, i dag nå da, så har vi jo det vi snakket om tidligere, den berømte Forden. Vi har en F har vi ikke, den E350 Ford Econoline, 2000-modell, med skjuter på betråk. Den var jo i orden her, i hele 14 dager. Ja, det var faktisk det. Altså, det var befrielse i det 14 dager. Ja da. Og så var vi på butikken, og så vi at, oi, her ringer olje. Rett og slett motorolje, da ser det ut sånn. Ja, det, og i mengder. I ganske kopiøse mengder. Så da ble det skyndt seg inn før butikken, og så ble den satt stille, og så ble det egentlig andre ting som sto i fore, og nå har vi tida til deg. Masse har jeg vært samtidig. Derfor ser jeg det som vanlig på kanalen heller, bare rot. Vi Ja. ser at vi har fått det litt ditt og datt, Ja. men det dukker jo bare av ting. Ja. Nå, vi tror og bruker å være ganske vanlig på det der at bakere simmering på Veva i rundt den tida, så langt som bilen har gått. Ja, det var jo så alvor til mende, vet du, at jeg, med samme jeg så det der, så begynte jeg å tenke, hva faen er det som lek det? Kan det virkelig være den som lek så vanvittig, tenkte Men det gikk fra ingenting til sinnssyke alt. mengder. Ja. Og det ser ut som det kommer ut fra senterhålet på den sumpen under konverteren. Ja, vi får se. Og da, det er det Det er det så vi samler seg her, ut. faktisk. Vi stakk høvet under og så vi hvor mye det lak, uansett om man sto i ro, så da skyndte vi oss bare å kjøre bilen. Ja, vi får bare håpe egentlig at vi har en deling til det, at det var det Jeg egentlig. har i alle fall en ny bakre simring og Ja. simringa til kassa, det skulle jo byttes lær, så det blir Jo. jo med på den runden her, hvis kassa skal ut. Hvis ikke viser seg at det er noe. Ja, hvis det er en slange eller en pakning eller noe sånt tull, så klart da tar vi ikke ut kassa den her. Nei, det gjør vi ikke. Da driter vi til det. Håper jeg ikke. Vi håper at det er noe, ja. Men i alle fall så er det som står for tur i runden her. Så dere vil bare få være med oss videre her, og så får dere se etter hvert. Ja. Tenker jeg. Det blir beste. Da har vi jo da fått plukka ned litt her da. Vi har tatt ut motorkassing, altså det dekselet som er over motoren inni kupéen. Og vi har tappa automaten for automatolje. Det gjorde vi da med å suge oljen opp ifra pelstekka. Ja, vi tømte jo tross alt på den her oljen som var på for 3 uker siden, eller noe sånt, så Ja. den hadde stått i vekka etter at det ble stopp. Ja, de har kanskje gått i 2 mil eller noe. Ja, nå i den Og det er duren. jo 14 liter automatolje på den her. Ja. Vi fikk ikke av det. Vi Nei. fikk av, var det 6 liter? Ja, cirka 6 liter. Så vi har i hvert fall berget 6 av de literne, de er som ny da, så Ja. det er ikke noe problem. For å unngå at det blir så veldig mye søl når vi skal ta ned kassa. Så har vi tatt ned mellomaklinga har vi gjort, og vi har løsnet konverteren fra fleksplata. Det skal vi vise dere etterpå når vi kommer under bilen. Men her ser dere det er relativt enkelt å nå boltene på, som er mellom kassa og motoren. Ja, noe er faktisk enkelt på den her. Det er faktisk det. Du har en bolt der, for eksempel, nedi. Og du har en der, og en borti der, og samme på andre sida da. Det som er litt tungvint på høring i forhold til at det står i en pickup for eksempel, da, det er jo det at røra til pelpingen. Den er helt klar en spennende sak å begynne Ja, å se den på. går jo over veden da, over motoren her og fremme i motorrommet. Ja. Hele røra. Den er jo skruva fast i veden. Ja. Så vi er nødt til å løsne den her som jekken opp ifra kassa, så den Ja. gikk med oss. Nei. Derfor også at vi sugde av kassa. Ja, for å håpe at det ikke kommer flommene opp der når vi tar ut røra. Ja. Pelerøra. Det er akkurat det. Men under da, kanskje neste. Ja, det går jo å vise dem litt under. Ja. Skal vi se da, nå blir det litt sånn mye rare bevegelser her, og mye rar belysning, og noe offing og oying, for nå skal vi jo legge oss ned på det her. Liggebrettene, som de heter så fint. Så skal vi se her da. Nå ser dere, her har vi da tatt vekk mellomaklinga, og så nå er den bort fra både bakaksling og Da ser dere gearbox. Sikkert at det er litt blekk bak gjennom her. Det var liksom ikke noe tvil om at det var bakre simmering på blokka. Det er bløtt under hele bilen. Ja. Og nå er det jo sånn, det som skjer på bunnpanna på automaten nå. Det der er motorolje, ikke automatolje. Ja. Og det har flomma, altså. Det som var noe av når man tar ut den mellomvaklinga, så er det en sånn slip yoke, som det kalles. Det er bare en spline som du trykker inn.
Det er en hosplein da på aklinga, og så er det en hanne som stikker ut av, av gearbox. Og når du tar ut den, så kan det komme en del olje, og da har vi en sånn blendeplugg der som dere ser som vi stapper inn i den tetningen som vi uansett skal bytte. Ja. Vi skal bytte den tetningen. Vi har så, begge simmeringer. Det skal du ned først ned med en sånn kasse? Ja, vet du hva. Du. Det er såpass greit å gjøre når først er ned, for det er så mye arbeid hvis man må ned bare for det igjen. Ja, da har vi en del arbeid igjen baki her nå, vi har igjen den traversen her, den skal vi ta. Ja, den traversen som gearboxen ligger oppe her nå, den som han holder handa på, den skal vi plukke ned. Det er to bolter, eller det er to mutter, jeg får ikke se i mørkere her, nei, men, det er to bolter, men oppi her sånn, der har du en bolt, og så er det en bolt oppi der. Og de må ned, for at vi skal få til å... og ta med den traversen. Vi tror vi gjør det sånn. Ja, det tror jeg. Tror det blir enklere at vi skal ha ut gearboxen, så har vi mindre å veve med. Ja, og hvis vi ser fremme her da, så jeg snakket også fint om at jeg har løsnet den sagnomsuste konverteren. Ja. Før jeg løsner noe som helst, så merker jeg med blanko, eller sånn korrekturlakk da, eller hvit tusj, sånn magic marker ting, bare merker konverteren og fleksplata. Så jeg sikker på at de liner igjen hvis de er balansert i lag fra fabrikk, som de ofte er. Det er en fin ting å bare gjøre. Ja. Det er enklere også hvis de er eksentriske forhold til kvartinger i hålen. Ja. For at på enkelte fleksplater også, fordi så er de laget sånn at hålen ikke går, det passer bare inn vi. Ja. Det er ikke mulig å få det ihop på noen vis. For her, så, her er det jo en røresplint faktisk, mellom fleksplater og veiva. Ja. Så her skal det liksom, skal vi se, nå skal jeg prøve her da, og så få dere oppi her. Inni der så ser dere at det er noe sånne, så bare kjem dit med fingeren min her nå. Der er det en skru, en tapp, ser dere. Det er da en stødd, som det da er mutteri på, og det er seks sånne på innsida på det her fleksplata der, som vi normalt sett kaller for svinghjulet. Mm. Og så da er det bare å løsne dem mutteri da, 6 stykker av dem var 14 mm. Så det var enkelt og greit. Ja. Det, når man løsner dem først, før man tar kassa ut, så da blir konverteren med ut, og vi slipper å tenke på om, ja, det blir litt mindre oljesøl av det også da, i tillegg. Det blir det også. Og på de siden også er det igjen da to kjølerører i. Ja, da har vi da et rør oppi her. Det er banjokobling der, og så er det da det andre røret, det er slik som det går bakom kassa, kommer ut i bakkant der. Det gjør det. Det her var artig. Der er det en kobling med et rør inne på kassa, og det er det andre. Og der var det første. Så da... Og så selvfølgelig, som vi nevnte i sted, så røret til pelpinjen må jekkes ut. Ja, det må den. Og den pelpinjerøra, hun kommer jo her. Der er den. Og hvis du ser i forhold til bondpanna da, så her er jo da fleksplate og konverter, og så kommer bondpanna til automaten, og da rett på siden her, så er det et svart rør, og det er pelerøret. Og det står en tetningsring nede i kassa her. Litt usikker på hvordan den er på denne bilen. Om det er en krans, eller om det er en vanlig O-ring, det kommer vi til å finne ut etter hvert. Ja. Så, men nå har dere sett hva vi har gjort. Vi har jo selvfølgelig jekket opp bilen, fått den på... Kan vi vise dem fra hennes side, og hva ja. Som står igjen her nå? Ja. Den tar dere her. Så har vi, i bakkant her nå, så har vi... her går veieren til girvelgaren. Ja, selektorveieren, ja. Ja, da er det en brakkett her som vi løsner. Mulig vi får den løs her ifrem, hvis ikke gjør det, så er det bare to skruer, så løsner vi den. Så er det en kontakt her, og så er det en kontakt litt lenger bakpå oppi der. Ja. Og så ser du den gule plastikkaren som er her. Han er viktig at kommer tilbake dit igjen, som den står. Så her skal vi ha på noen merkinger før vi demonterer. For det har med justeringer på... Hvor giret står inn her? Er det en TPS, eller er det en... Ja, det er vel en sånn kombisak her. Jeg har ikke sett på den enda. Så det er noe elektronikk her og i tillegg, så... Ja, den er elektronisk ut den kassa her. Ja. Så det er det som står igjen på hennes sida. Og da er det bare å senke ned kassa når vi har fått av det. Ja. Så vi skal ta dere med på
opptaking av selve kassa, men det er vanskelig å få til å det her og film samtidig. Så, så vi, når vi har fått løst alt ihop, så vil vi vel dra dere inn her igjen. Ja. Så at dere får se om dere her er liksom... Og ta dere med på bytte til simmeringen. Helt klart, dere skal fare med å se på det simmeringsbyttet nå. Ja. Det som det eneste vi ikke har fortelt at vi har gjort, men som er litt obvious, eller som sier seg selv, det at vi har jakka opp bilen, vi har sett den på veldig sterke bukker. Det er ganske kraftige bukker. Og frem her, for det er veldig tung frem, og så har vi satt litt mindre kraftige bukker bak. For den er jo ikke like tung bak. Den er som en personbil bak. Den er det. Så, men den er veldig tung her frem, og vi vil ikke ha noe tull, så vi er det 5 tons bukker dere her. Ja. Så det er noe det er greit. Og vi har den i level egentlig bilen. Vi har jakket på like mye frem og bak. Vi har passet på at vi har nok avstand her til at vi kan få... For at vi skal jo ha en jakk under den kassa. Helt klart. Når vi tar den bak og senker den ned på jakken, så er det greit at vi får ut kassa med, med kassa opp på jakken. Det har vært lurt. Så vi kan bare trille kassa inn og ut herifra. Ja. Vi skal jo bytte simmeringen på den også, så det er greit å bare få den litt unna veien. Og så må vi legge merke til alt det sølet. Det som skjer på den fleksplata, så er den helt innsausa i olje. Ja. Og det er ingen oljelekkasje lenger opp på motoren enn der. Nei, det var veldig opplagt hvor. Ja, så det vi greier å se, så er det bare dere der. Ja. Og, men, vi har en mistanke før, ja, men det føler jeg at det har vært bekreftet. Ja, vet du hva? Når man ser hvor nyvasket det her fleksplata eller svengehjulet da, ja, er, så er det tydelig at der har det vært masse oljeflytt. Absolutt. Nei, men da... Da kommer dere tilbake litt senere. Yes!
Da, Hudur. Da er vi tilbake til med en sånn liten sånn oppsamling vi sitter her. Dere står litt på skrått, ser jeg. Ja, det får bare være. Det får være, vi... Vi er dritått. Vi er litt på skrått, vi også. Ja. Kassa er ut. Ja, det tok ikke så lang tid. Neida. Vi kjørte den snutten vi kjørte. Går den frem med dobbel hastighet? Jeg må nå sjekke. Ja. Eller jeg gjør det kanskje ikke. Nei, det er mest... Vi må sjekke her nå. Jeg ser, som alt er greit, altså. Ja. Men, det er greit at de ser det også. Ja, ja. Nei, i alle fall, altså, kassa kom ut. Vi hadde en liten sånn snaffe helt på slutten her, for at hun skleta egentlig klossen litt i rand, så den bekka opp i bakkant, og han fikk handa seg i klem. Oppe i mellom kassa og bilen. Ja. Det gikk mye bedre enn jeg så ut til med meg og kassa. Ja. For det som skjedde var det at den datt litt sånn fort der på slutten, men den lå fremmest oppå denne jakken. Ja. Han måtte jo velge noe skal han røy mest, det her jævla handa, det er hva jeg som foregår. Så tar vi det som kommer. Og så tar vi det bare som kommer, og så bare klefter den, og da kom han. Det var... Kommer til berget vi i kassa? Da. Ja, faktisk. Det var helt utrolig. Rann litt ut av det her røring på siden til kassa etter vi fikk han her, for da ble den stående skikkelig level. Ja. Da rann det litt ut av det røring her. Så det gikk egentlig veldig smertefritt. Så han skrev ut det første hakket på konverter, men det klikket seg bare på plass igjen. Ja, det var bare å rot på plass igjen. Dere, nå vet vi dere der. Her er første gangen jeg er ute med boksen på en sånn. På noe sånt, ja. Det er første gangen for min gjennom. Ja, og da tenker jeg det at dere, vi vet jo at den var fremtung for å konverte den der full av olje og alt det der. Det var den beste plassen å sette jekken på kassa. Det var det som var greia, og vi så for oss at det skulle gå bra, og det gjorde det egentlig, men så vrei kassa seg. Ja, det har vært hengende igjen på et punkt der, og derfor vi han måtte opp derifra igjen, og ene skruven, han ble hengende igjen på røret og eksosen og sånt, så vi måtte få gjenglet det. Og mens vi gjenglet da, så sklei kassa bare mer og mer og mer. Ja, og så kommer vi også et selvfølgelig. Så vi var bare nødt til å ta et standpunkt, og sånn var det. Men vi fikk kassa ut, så da skal vi ta dere med tilbake etter hvert her når vi skal bytte simmering under her, og vi skal bytte simmering på kassa. Ja, og da skal vi selvfølgelig vise dere sånn cirka prosessen på det, det når den tid kommer. Men nå er klokka... Godt spørsmål til det. Ja. Mest sannsynlig sent kjenner jeg. Ja, og så skal vi ha middag. Vi skal ete. Sen middag. Sen middag. Sen middag. Sen vanlig middag. Ja, vanlig sen middag, ja. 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 Fint folk et sent, se. Ja. Så, enda finne folk skruer seg. Og det gjør vi jo. Ja, til og med vi gjør det. Så det er ikke bare finne folk. Så det er godt mulig her at vi får en del 2. Det er mulig at vi gjør. At vi egentlig gjør det sånn. Ja, så vi tar og legger ut den her i kveld. Ja, og så kommer vi får dere lek at dere koser dere med det dere ser på. Så kan vi lek at det her var kjempeartig, men det var egentlig det. Ja, det var det. Men husk på en ting. Abonnering på YouTube koster ingenting. Det går ut på at hvis man trykker på abonner, så dere vet garantert det her, men jeg vil bare være sikker på at alle vet det, så betyr det bare at dere får beskjed når vi legger ut en ny video. Ja. Det koster ingenting. Dere har jo YouTube fra før, så det er sånn det er. Og abonner hjelper oss. Og det hjelper oss veldig, for da kan vi lage videoer der vi kanskje slipper å ta vare på absolutt alt det brukte vi har. Vi skal kjøre inn stilen der da. Vi skal gjøre det så langt det går. Ja. Men noen plass må vi finne på noe, ja. Men da tenker jeg at vi egentlig avslutter del 1 med Gearbox ut og simmeringbytte på E350. Og det er jo lik del abonner. Så ha det for en gang. Hei så langt.